Hei, og velkommen til norskøving.no. Nå skal vi ta og gå gjennom tema søvn, og utforske en del ulike ord som har en slags tilknytning med det å sove. Søvn er livsviktig, det vet du nok. Og du kjenner sikkert mange av ordene som vi kommer til å gå gjennom her i dag. Men kan du alle? Ok, velkommen. Nå skal vi gå gjennom et... Noe som vi kaller et word web på engelsk. Det blir vel kanskje et ordnett eller noe sånt på norsk. Og i dag så skal vi undersøke temaet søvn, eller det å sove. Og som du kan se her på, blir kanskje der oppe, på skjermen, så har jeg delt inn i forskjellige kategorier. Og det er sånn at vi skal bli skikkelig kjent med dette ordet. Ikke bare hva ordet søvn eller å sove betyr, for det vet du sikkert allerede. Men vi skal bygge på det ordet. Vi skal finne frem noen synonymer. Antonymer. Vet du hva det er? Og når vi sover, så gjør noen av oss forskjellige ting. Vi kommer tilbake til det. Vi skal gå gjennom noen uttrykk og setninger. Vi skal utforske relaterte ord og situasjoner. Vi skal se på sammensatte ord. Og vi skal selvsagt også finne frem definisjonen av det å sove, av søvn. Vi kan kanskje begynne med den. Hva er definisjonen av det på norsk? Søvn er tilstand som mennesker og dyr periodisk inntar for å hvile. En tilstand med sterkt nedsatt bevissthet. Det har jeg funnet frem på Wikipedia. Så det sier Wikipedia. Det var definisjon. Og når vi har gått gjennom det, så kanskje er det passende å se på noen synonymer av dette her. Og du kan kanskje noen allerede. Å legge seg. Å legge seg blir vel egentlig bare det samme som å legge ned, sant? Når vi er våken og opplagt, så sitter vi gjerne, eller står. Men hvis du skal ha noe som står, skal du legge det ned. Jeg skal legge meg ned på vertikalt plan. Blir det vertikalt? Nei, vertikalt. Horisontalt plan. Beklager. Jeg er så trøtt. Jeg tror jeg går og legger meg. I kveld skal jeg legge meg tidlig. Fordi i morgen skal jeg opp veldig tidlig. En hvil, eller å hvile. Du kan hvile mens du gjør mange ting. Du trenger ikke å sove for å hvile. Men når du sover, så hviler du i alle fall. Det er sikkert og visst. En dupp, eller å duppe. Hvis du ser for deg kanskje en politimann i fengselet på nattevakt, sitter på en stol, gått bakover lett. Sitter og følger med. Og så våkner han igjen. Og så... Da dupper han. Han dupper ned i søvn. Det er vel kanskje nesten
sammenligne det med å dyppe eller å dukke. Sant? Du, bare en kort liten dupp inn i søvn. Det er sånn som jeg forstår å dyppe. En blund eller å blunde. Du kan ta en liten blund. Det er ofte det. Det er gjerne brukt i forhold til en kort periode med søvn. Det er en liten blund, en liten stund med søvn. Å være i dvale. Bjørn går i dvale. Det betyr at han om vinteren er kjedelig og kaldt og ja, det er best å bare sove. Så da har han gått inn i hiet sitt, og der går han i dvale. Da skal han sove i en lang stund. Og så våkne opp igjen når det begynner å våres i luften. Når det blir vår og varmere og sol. Mange dyr går i dvale. Vi mennesker går ikke nødvendigvis i dvale. Ja, vi kan bytte plass på disse to. Oi, sånn. Den skal være der. Å slumre, det har du sikkert gjort før. Hvis telefonen din, eller vekkeklokken din, ringer på morgenen og sier «Nå må du stå opp! Kom igjen, ring, ring, ring! Kom igjen, du må stå opp! Stå opp, kom igjen! Våkne, våkne!» Så tenker du «Nei, nei, bare litt til, bare litt til». Så har du en knapp på telefonen, som vi her ofte kaller slumreknappen. Og da utsetter han alarmen i kanskje 10 minutter, og så sovner du bare med en gang. Du trekker på slumreknappen, og så våkner du igjen opp av alarmen. Kom igjen, stå opp, kom igjen, ring, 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 stå opp, stå opp, ring, ring, ring. Og så trekker du på slumreknappen igjen. Det å slumre. Når du egentlig skulle ha stått opp, men du bare sover litt til i korte perioder før en vekkeklokke vekker deg opp igjen, eller noen personer. Å dø. Å dø er jo ikke synonymt akkurat med å sove. Men vi sier ofte at man kan si at noen sovner inn, eller tar sin siste søvn, eller at nå skal de sove for alltid. Og det er jo finere måter å si på at noen ikke skal leve lenger. Å dø eller å sovne inn, den siste søvnen. Synonymer. Da lukker vi den. Og så går vi videre til antonymer. Antonymer, det er jo da motsetninger. Noe som betyr stikk det motsatte av noe. Så for eksempel, hvis jeg ikke sover, så er jeg våken. Kanskje ligger jeg i sengen våken og håper at jeg skal sovne. Eller så er jeg bare våken, sånn som nå. Jeg er våken. Og selv om det ser ut som jeg er opplagt, så er jeg egentlig ganske trøtt. Du vet, med en baby på laget, så krever det veldig mye. Jeg er ganske trøtt. Men jeg ser opplagt ut. Og jeg er bevisst. Å være bevisst. Med bevissthet. Når jeg sover, så er jeg ikke så bevisst mine omgivelser. Jeg er opptatt med å drømme og av å hvile og av å ha lukket øynene. Og jeg er ikke bevisst på de tingene som skjer i rommet rundt meg. Så antonymer, å være våken, bevisst og opplagt. Det finnes sikkert flere. Skal vi se.
når vi sover, så gjør vi forskjellige ting. Vi drømmer. Alle drømmer, men forskjellen på kanskje den som påstår at han ikke drømmer, og noen som vet at de drømmer, det er om man husker det eller ikke. For alle drømmer, både mennesker og dyr. Og det, du vet, når du ligger og sover, og du er en helt annen plass. Ja, jeg trenger kanskje ikke forklare hva drømme er, for det vet du ganske sikkert. Vi kan også drømme når vi er våken, men da kaller vi det å dagdrømme. Noen av oss går også i søvne, og det er kanskje oftest blant barn. Jeg husker at jeg gikk i søvne når jeg var liten, eller det vil si, jeg husker ikke at jeg gikk i søvne, men jeg husker at jeg ble fortalt at jeg gikk i søvne. For når jeg sov, så husket jeg jo ikke at jeg hadde gått rundt omkring. Men ofte kunne jeg våkne og finne bevis, små spor rundt sengen min, til at jeg hadde vært rundt i huset og kanskje plukket med meg noe og tatt det med meg inn igjen på soverommet. Og gå i søvne. Noen snorker. De fleste snorker, men noen snorker veldig mye. Mange lager mye lyder når de sover. Jeg tror ikke jeg snorker så veldig mye nå, men Jonas fortalte meg at når jeg var gravid, høygravid, med stor mage, så snorket jeg mye. Sånn at han våknet opp av det. Ikke så kjekt for han. Litt morsomt for meg. Ord som er satt sammen av søvn eller å sove. Skal vi se hva vi har her. Her har jeg ikke skrevet noe enda. Men det har jeg på en liste her. Et sted. Ja. Skal vi lage de da? Da har vi sovealkove. Ja, jeg vil ha små bokstaver. Vet du hva en sovealkove er? Vi har en sovealkove. Det er hvis du ikke har et eget soverom i leiligheten din. Men kanskje du har delt av en del av stuen og laget et lite sovested der. Kanskje med en gardin. Vi bruker en gardin. Jeg kan vise deg et bilde. Eller en hylle. Eller rett og slett bygget en liten lett vegg som ikke dekker hele rommet. Det er en sovealkove. Og så har vi da sovemedisin, eller sovemiddel. Det er medisin som skal hjelpe deg å sove. Så har vi soverom, der de fleste av oss sover. En sovepose. Kan du gjette hva dette er? Det er noe du tar med deg, for eksempel hvis du skal på telttur. Da bruker de fleste av oss en sovepose for å holde seg god og varm om natten. Kryper du inn i en sovepose og lukker godt igjen, og så ligger der og sover mens du hører på lydene ute i naturen, og det er så deilig. Veldig lenge siden jeg har sovet i en sovepose, men kanskje vi skal få det til denne sommeren. En sovesofa. Sovesofa. Oi, sånn. Det var feil.
Tack. En sovepute. Det är den du ligger hodet ditt på om natten. Myk och god. Det var de som begynte med sove. Så har vi noen som slutter på å sove og forsover seg. Forsover. Dette nevner jeg senere i setningene. Så da kommer vi tilbake igjen til det. Og halvsove. Oi så, jeg tror det jeg skrev. Halvsove. Du sover ikke helt, men halvt. Litt. Ligger og ja, holder på med å sovne. Eller kanskje du egentlig skulle gjort noe på jobben, men du sitter og halvsover i stedet for. Utsove. Hvis du har sovet skikkelig godt en natt, og du våkner av deg selv uten hjelp av alarm, så kan det være at du føler deg utsovet. Det betyr at du har fått nok søvn og føler deg frisk og opplagt. Utsovet. Jeg hører stolen min knirker mye. Det var litt irritert. Ja. Og så har vi for eksempel søvnmangel. Søvnproblem. Søvnmangel. Det er ganske det motsatte av å være utsovet. Hvis du er utsovet, så har du fått masse og nok søvn. Hvis du har søvnmangel, da har du mangel på søvn. For lite søvn. Og du trenger å sove mer. Nå er det snart stopp på opptaket, så jeg tror jeg starter opp begynner på nytt. Da begynner jeg det på nytt. Her, sånn. 29 minutter. Søvnmangel, det har du garantert hvis du har et søvnproblem. Da skjer det ofte at du har søvnmangel. Du har vanskeligheter med å sovne. Du våkner kanskje opp mange ganger i løpet av natten. Og står opp for tidlig. Du har kronisk for lite søvn. Du har et søvnproblem. Det er sikkert flere. Men nå skal vi gå videre. Ja. Relatert. Jeg tror vi bare tar den vekk. Og så skriver vi opp her i stedet for. Oi, sånn. Der. Og så søvnforstyrrelser. Søvnforstyrrelser. Det kan være det samme som et søvnproblem. At du har en forstyrrelse i ditt søvnmønster. Men det kan vel kanskje også forstås som å bli forstyrret i søvn. Men det er ikke det som menes. Det menes at det er du som har problemet, og ikke at det er noen som forstyrrer deg. Merkelig nok. Og så, her har vi noen uttrykk, setninger som er bygget opp rundt søvn, eller det å sove, og tema. Tema er rundt. Jeg kommer ikke hjem i kveld, fordi at jeg overnatter hos kjæresten min. Overnatte betyr å være over hos noen andre, hele natten.
Nå skal det bli jammen bli godt med en god natts søvn. En god natts søvn. Det har vært en lang dag. Du er sliten. Sengen er redd opp. Kanskje du har tatt deg en dusj. Så kjenner du at nå skal det bli så deilig å legge seg. Og du forutser, du tenker at du kommer til å få deg en god natt søvn. En god søvn gjennom hele natten. Han har et godt sovehjerte. Noen som har et godt sovehjerte sover gjerne mye og blir ikke så lett forstyrret. Kanskje sovner de på bussen sitter. Selv om det er mange lyder rundt og mange folk som prater og bussen rister. Eller bare sovner lett. Hvor som helst, da har de et godt sovehjerte. Liker å sove langt ut på dagen, på morgenen for eksempel. Fra morgenen og utover dagen, godt sovehjerte. Eller bare veldig sent oppe dagen før. Hvis du skal bestemme deg for noe, om du ikke vet, for eksempel om du skal kjøpe de skoene som du har sett på, så kan du si at du skal sove på det. Du setter fra deg skoene og går derifra, så skal du hjem og så skal du sove på det. Og det er et uttrykk som er brukt til mange ting, men ofte er forbundet med det å, når man skal tenke seg godt om, eller hvis man skal komme klekke frem en god idé, da skal man sove på noe. Man kan sove på et regnestykke også, for eksempel. Mange matematikere opp gjennom tidene har sovet på løsningene sine, og filosofer har sovet på filosofiene sine gjennom alle tidene. Og det er vel der det kommer ifra, at det kom til meg i søvn. Jeg fant svar i søvn. Så hvis jeg skal sove på det, så håper jeg at det riktige svaret, eller den beste avgjørelsen, skal komme til meg i mine drømmer, eller i løpet av natten, når jeg har fått prosessert alle tankene. Å forsove seg, som jeg nevnte. Hvis du har forsovet deg, og du skulle vært et sted, så er det vanlig å si unnskyld. Da sier du at, unnskyld for at jeg er kommet for sent. Jeg har forsovet meg. Unnskyld, jeg har forsovet meg. Jeg trenger en høneblund. En høneblund, som jeg nevnte tidligere, en blund er en kort hvil. En høneblund er også en, det er som en, ja, hva skal vi si på engelsk, en power nap. Det er bare så vidt du får sovne, eller kanskje sove i noen minutter, og så komme tilbake igjen til det du holdt på med. Det er noe du gjør i løpet av dagen. Du tar deg en kort hvil for å fortsette med det du holder på med. Fordi du er så trøtt. Her har jeg ikke fullført setningen, men vi kan jo gjøre det sammen. For eksempel, han snorker. Ja, dette er ikke et fast uttrykk, men jeg kan si at han snorker som et udyr. Et udyr, det er som et monster. Han snorker som et monster. Han snorker veldig høyt, og det er plagsomt. Skal vi lage noen flere setninger? Ja. Jeg er så trøtt. Jeg er så trøtt fordi jeg har ligget våken hele natten. Jeg fikk ikke sove. Sove. Oi, jeg er redd for at jeg har et søvnproblem.
da dette ikke er første gangen. Det har skjedd. Problem, et søvnproblem. Et søvnproblem. Jeg er så trøtt fordi jeg har ligget våken hele natten. Jeg fikk ikke sove. Og jeg er redd for at jeg har et søvnproblem, da dette ikke er første gangen det har skjedd. Første gangen. Ja. Og så en siste setning. Og døgnet. Har du hørt om det? Og døgnet, det betyr å være våken hele natten. En setning. Når jeg var ung, så kan det være at vi snakket om å døgne. For det gjorde vi den gangen. Vi var på fest, og så ble det så sent at det ble tidlig. Tidlig på morgenen. Og i stedet for å gå og legge oss for å bare sove 2-3 timer, så døgnet vi. Kanskje fordi at vi skulle rekke et fly og reise videre på en ny kjekk plass hvis vi var ute på reise. Da døgnet vi. Jeg skal opp om bare 3 timer. Timer for å rekke toget. Jeg tror jeg bare døgner. I stedet for å risikere å forsove meg. Ja. Jeg skal opp om bare 3 timer. Så i stedet for å gå og legge meg, så tror jeg bare døgner. Fordi jeg vil ikke risikere å forsove meg. Det har jeg gjort før. Jeg lå på en flyplass og kom frem sent på kvelden på, i Oslo. Ikke Fornebu, men Gardermoen flyplass. Og så lå jeg på en madrass på gulvet med soveposen min og skulle prøve å få sove før jeg skulle ta flyet tidlig neste morgen. Så lå jeg der lenge og fikk ikke sove. Jeg var kjempesliten, men jeg fant ikke søvn. Jeg fikk ikke sove. Men så sovnet jeg. Sent på natten. Mye senere enn jeg hadde tenkt. Og når vekkerklokken ringte, så hørte jeg den ikke. Jeg sov rett og slett for dypt. Jeg sov for godt. Så jeg forsov meg og mistet flyet mitt. Det var veldig kjedelig. Da begynte jeg å grine. Jeg var sliten. Hadde reist langt og lenge og ville komme hjem. Til min mann og min hund. Så ikke noe kjekt. Det var å døgne. Hvis man døgnet. Nei, jeg døgnet ikke. Men kanskje jeg skulle ha døgnet. I stedet for å sovne. Skal vi se. Hvor er vi nå? Da tror jeg faktisk at jeg tar en liten pause, så skal jeg skrive ned noen assosiasjoner som jeg har med dette her. Ja. Som du kan se her, så har jeg nå altså gjort en bitte liten redesign på dette ordnettet mitt, eller ordkartet. Vi har jo gått gjennom de aller fleste. Her har vi synonymene våre. Og antonymer, vi har hatt en definisjon. Men, noe som du kanskje også ser, så har vi noe nytt her. Og det er grammatikk. Jeg sa til deg før jeg avsluttet forrige dagen, at jeg skulle sette meg ned og skrive ned noen assosiasjoner. Det har jeg altså gjort. Men jeg tenkte vi kunne gå gjennom de andre tingene som jeg også kom på kunne være lurt å ha med først. Så da kan vi se litt på grammatikken av det å sove. Sove er da altså et verb. Og hvis vi åpner her da på grammatikk, så finner vi de respektive infinitiv, presens, preteritum, perfektum, imperativ og presens, particip. Infinitiv, det er jo sånn som
Jeg har skrevet det ned øverst her. Å sove. Hvis jeg tar med meg dette her til nåtiden, hva gjør jeg nå? Nå sover jeg. Det er nåtid. Sover. Preteritum. Jeg sov. Jeg sov så godt i natt. Det er ikke nå. Det er forbi. Det er før. Jeg sov så godt i natt. Har du sovet godt i natt? Ja. Jeg har sovet godt i natt også. Imperativ. Hvis du vil oppfordre noen til å gjøre noe. Det kommer ofte med et utropstegn på slutten. Og hvis gjerne, sov nå. Slutt å tull. Sov nå. Sov. Presensparticip. De sovende barna har det så godt. De sovende barna. Og så, synonymer har vi allerede vært gjennom. Antonymer har vi snakket om. Assosiasjoner. Her ser du mange bobler som jeg har tegnet opp her. Og dette er mine assosiasjoner til det å sove. Hvis noen sier å sove, så tenker jeg på natt. For det er stort sett om natten jeg sover. Tenker på ryggsmerter. Og det er fordi at nå som jeg, etter jeg var gravid og hadde stor mage, så fikk jeg mye vondt i ryggen når jeg lå og sov. Og nå har jeg fortsatt litt vondt i ryggen fordi at jeg ammer også datteren min om natten. Da ligger jeg på siden, og det kan gjøre ganske vondt av og til. Så jeg, dessverre assosierer jeg også søvn med noe som er litt negativt. Med ryggsmerter. Smerter i ryggen. Jeg assosierer det med pyjamas. Som noen bruker når de sover. Jeg bruker ikke pyjamas. Jeg liker å sove helt naturell. Men Eir sover med pyjamas. Datteren min. Det er sånn, ofte både bukse og genser som man tar på seg for å sove i. Noen bruker også en heldrakt. Og noen bruker nattkjole. Tenk på hypnose, som jeg nevnte tidligere, at det er ofte tett forbundet med søvn. Søvn og hypnose er ganske nærliggende tema. Selv om det ikke er det samme, så ser det ut som om man sover hvis man er i hypnose. Jeg tenker på urolige bein. Mange som har urolige bein, føtter og bein, når de sover. De klarer ikke å ligge i ro, og de klør, og de sparker, og til og med når de sover. Så mange som blir vekket opp av dette her. Ørepropper. Vet du hva det er? Det er sånne som vi putter inn i ørene, en i hvert øre, og så hører vi nesten ingenting av det som er rundt. Det er propper som vi putter i ørene for å blokkere ute lyden rundt oss. Og det heter ørepropper. Mørke. Om natten er det gjerne mørkt ute, med mindre det er sommer og du bor langt nord på jordkloden. Da er det faktisk ganske lyst hele døgnet gjennom. Tenk på å lufte. Lufting. Vi har åpent vindu om natten. Da lufter vi. Det tenker jeg også på. Pusse tærne. Det som vi gjør før vi går og legger oss. Og helst før vi forlater huset om morgenen. For å få vekk dårlig ånd og passe på at tærne regner og ikke få noen hull.
Vekkerklokken er det som hjelper de fleste av oss å komme ut av søvnen når vi skal rekke noe viktig. For eksempel jobb eller skole. Da har vi på en vekkerklokke. Kanskje en som bare står på nattbordet, sånn som i gamle dager. Men veldig mange bruker i dag mobiltelefonene sine til å ha en alarm når de skal stå opp. Det er som en alarm som vekker deg opp. Vekkerklokke. Jeg bruker én pute. Noen bruker mange. Det er den som vi legger hodet på om natten når vi hviler bakpå. Vi kan også ha en sofapute som ligger bak meg her. Ser du den? Sofapute. Men i sengen så har vi en hodepute. Jeg føler jeg har vært gjennom disse før. Å ja, riktig. Jeg sa sovepute, tror jeg, på sammensatte ord. Og det var ikke helt riktig. Jeg tenkte feil. Jeg var så opphengt i ord som begynte på sove, at jeg tenkte at det het sovepute. Men jeg vet jo selvfølgelig at det er hodepute det heter. Seng. De fleste sover i en seng om natten. Og for å være varm og god, så tar vi på oss en dyne. Dyne. Så var det her nede, så at vi glemte en voggesang. Og det er en sang som vi synger for barna når de skal sove. Vogge, det er en sånn seng for de helt minste babyene som gynger. Du kan gynge sengen. Litt som en omvendt hengekøye. Og jeg tenkte jeg skulle ta en sang for dere. At vi kan lære en voggesang som er norsk. Og den heter Trollmor. Men først, før vi tar sangen, så skal vi bare ta det siste på listen her. Vi har noen rimord. Sove rimer på Tove. Tove er et norsk jente- eller kvinnenavn. Tove. Noen har ikke et soverom, men en sovealkove. Det rimer også. Alkove. Sove. Og så her har vi to stykker. De ser ut som de skal uttales ulikt, men det gjør de ikke. Dette her ser jo ut som det er love på engelsk. Men det uttales sove, love. Og dette her er verbet å love noe. Her har jeg et eksempel. Jeg lover å elske deg til døden skiller oss. Det er sånn som mange sier når de gir løftene til hverandre når de gifter seg. Jeg lover å elske deg til døden skiller oss. Love. Så har vi én love. Det er et substantiv. Og det er på en bondegård. Der har de ofte en love. Men vi har også en sang på norsk som vi synger i julen. Da synger vi at på låven sitter nissen med sin julegrøt. En låve er vel som et fjøs. Det der dyrene bor på en bondegård. Tror jeg. Skal vi se. Låve. Her ser vi noen bilder av låver i Norge. Det var kanskje barn på engelsk. Skal vi se hva de skriver? En låve er enten en selvstendig bygning, eller det er et rom i en større driftsbygning på en gård. Låven har sammenheng med korndyrkingen. Nå lærer jeg noe nytt her. Slik det beskrives i litteraturen vår, var låven i første rekke rommet hvor man tresket korn. Huset der var man oppbevarte korn
nekene etter innhøstingen. Ok, så da beklager jeg. Det har ingenting med dyrene på bondegården å gjøre, men det har med innsankingen av korn på en gård. Men da vet du nå at på låven, det er der vi oppbevarer korn, og det er der nissen sitter med sin julegrøt. På låven sitter nissen med sin julegrøt, så god og søtt, så god og søtt. Men den tror jeg vi får ta en annen gang. For nå skal vi jo faktisk ta en liten voggesang, altså lullaby, lullaby. Først ta et ordtak. Den som sover, synder ikke. Det er mange som tolker dette uttrykket på forskjellige måter. Og jeg skal la det være opp til deg å tolke hva dette betyr. Og synde, det betyr å gjøre noe galt. Ifølge Bibelen så finnes det mange synder. Det er en synd å stjele. Det er en synd å være utro. Det er en synd å drepe noen. Den som sover, synder ikke. Så, sånn som jeg lovet i sted, så skal vi ta en liten voggesang. Og den heter Trollmor. Så først så kan vi jo gå gjennom ordene før vi synger den. Når trollmor har lagt sine 11 små troll. Trollmor, du vet et troll, det er samme som på engelsk. Et troll, troll. Stort og skummelt og bor kanskje i fjellene eller i skogen. Så når mamma trollet, når trollmor har lagt sine 11 små troll. Å legge seg i sengen, er noe vi gjør nå. Jeg legger meg. Men hun har lagt det, så det er noe hun allerede har gjort. Så hun har lagt sine 11 stykker små troll. Babytrollene. Og så har hun bundet dem fast. Å binde, det kan man gjøre med et tau, for eksempel. Så tar man og lager en knute, og så henger man fast. Så hun har bundet dem fast i halen, med halen til dyret, den som kommer ut av rumpen. Mange dyr har hale, og trollene også hale. Da synger hun sakte for 11 små troll, de vakreste ord hun kjenner. Så de vakreste ord hun vet om. Ai, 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 buff. Ai, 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 buff. Ai, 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 buff, buff. Ai, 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 buff. Det betyr absolutt ingenting. Skal vi ta den da, sammen? Da går jeg veldig sakte først, sånn at du kan få med deg ordene. En kaffeslurk først. Når trollmor har lagt sine 11 små troll og bundet dem fast i halen, da synger hun sakte for 11 små troll, de vakreste ord hun kjenner. Ai, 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 puff. Ai, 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 puff. Oh, ai, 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 puff, puff. Ai, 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 puff. Og så et litt mer normalt tempo. Når trollmor har lagt sine 11 små troll og bundet dem fast i halen, da synger hun sakte for 11 små troll, de vakreste ord hun kjenner. Ai, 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 puff. Ai, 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 puff. Ai, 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 puff, puff. Ai, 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 puff. En av mine favorittsanger fra da jeg var liten og fortsatt. Den synger jeg til Eir.
når hon är orolig. Och som regel så finner hon roen ganska raskt. Hvis du likte denne videoen, så sørg for at du trykker på subscribe her nede hvis du er på YouTube. Og lik selvfølgelig videoen min. Og jeg blir så glad når jeg får likes! Og så setter jeg veldig pris på om du bruker et øyeblikk til å gi meg en kommentar. Fortell hva synes du var nyttig med denne videoen. Hva kunne du tenkt deg at jeg hadde kanskje forklart litt mer? Og er det noe du savner? Hva skal vi gå gjennom i neste video? Hvis du legger igjen en kommentar og forteller hva du har lyst til å lære, så kan det jo være at det er det jeg spiller i neste gang her på mitt lille kontor. Stuekontor. Når trollmor har lagt sin alle små troll og bunnet de fast i hala, da synger en sagt for alle små troll, de vakreste orden kjenner. Ai, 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 puff. Ai, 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 puff. Ai, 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 puff, puff. Ai, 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 puff.